All right, let's get this baby on the road. Velkommen til en utstyrsfri økt. Vi skal ha en sirkel med ulike spennende kombinasjonsøvelser. Halla, velkommen til en ny video. Som du kanskje så, så startet jeg dagen med live-trening. Eller ikke live-trening, men jeg skal reise bort til helgen. Så jeg er borte fredag morgen. Jeg pleier å ha live-trening, så da spilte jeg den inn nå. Og så postet jeg den sånn at den ligger klar fredag morgen. Fordi helgen er det jo treningshelg. Og i den anledningen så skal jeg endelig få farget håret mitt litt lysere. Og satt på noen fjoner. Før jeg dro til Kypros på treningsreise, så var jeg sånn, ta ut extensions, håret skal få puste, blæ, blæ, blæ. Og det er sikkert bra for håret, men... Fun fact, når du tar ut extensions og ikke liksom klipper det til, farger det ingenting, så ser det ganske, ja, det føles i hvert fall ganske slitent ut. Så det blir godt å få litt lokker. Igjen, jeg tror det er fordi at jeg går så mye treningstøy og liksom joggis og sånn, så bare føles det bra, feminint og fint ut å ha litt sånn, litt hår, ok? It's my thing, la meg være. Jeg har fått meg en sånn her igjen, dette er faktisk vareprøve på en... egen drikkeflaske, merch, som jeg skal lage, som skal være en treat og et kudostempel til de som har vært medlem i sterkere enn bestemt tid. Slapp av trentingen, det kommer noe til dere også. Men uansett, så jeg måtte teste akkurat den flaska jeg skal bruke, og den her er jo en hype og en vibe, og jeg skjønner greia. Altså, den gjør det for enkelt å drikke. Jeg elsker det. Det er en av tingene vi jobber litt med i sterkere denne måneden her, å få i seg 2 liter vann per dag. Snart i morgen med denne her, og klokka er... Ikke et den da. I love it. Så nå skal vi dra først til adrenalin og si hei og hopp og se alt som har skjedd der. Det er jo så sjukt. Adrenalin er jo det treningssenteret jeg har investert i. Oi, så jeg er jo da medeier, føles så voksen ut å si. Men jeg har ikke fått vært der en skeit siden de begynte å rigge opp ting, fordi jeg hadde så sykt mye på agendaen i akkurat den perioden her. Noe som har avtalt lenge før jeg i det hele tatt visste om adrenalin. Så sånn ble det bare. Sist jeg var der så var det typ et tomt lokale, med noen sånne stolper, men snakket akkurat med Lasse, det er en del som har skjedd. Så la oss dra til adrenalin, og så til frisøren. Herregud, jeg gleder meg til andre. Og siste, jeg kjøpte den her om dagen fra L&Ill. Kjøpte den faktisk på vei hjem fra Trondheim, og jeg synes den var veldig fin, fordi den er helt nylig av seg, ekte ull, og den er sånn du kan slenge over treningssitesen og treningstoppen, og så ser du litt kledd ut. Let's go! Oh my god! Nå kjører vi opp og frem, dere! Så vi har fått opp logo! Ok, we are here. Og nå er alle de andre gutta her også. Det er meg og 1, 2, 3, 4 andre gutter med Lasse Tufte som liksom eier akkurat denne sjappa her. Ja, og de er her og rigger og styrer. Og nå kommer jeg for å si hei. Nei, jeg gjør andre ting jeg også. Skal vi se her, ja? Ok, dette blir spennende. Er dere klare? Så dette er da inngangspartiet. Her hadde vi jo utebootcamps for litt siden. Siste vi hadde for voksne, da var det full snøvær her. Det var ikke helt planlagt. Se på den der. OMG. Her kommer jeg til å være mye. Ok, spennende. Åh, glemte selvfølgelig adrenalinkortet mitt. Åh, da må jeg være den som står bak på den. Hallo? For det er ikke noe. Nei. Åh, se, de har valgt sånne spiler som jeg har hjemme i treningsrommet mitt. I søren, altså. Kan jeg bare få lov til å si det? Lasse Tufte, han er a man you would like to work with, for å si det sånn. Når vi det var dealet frem og tilbake, så var han bare sånn, jeg lar arbeidet mitt snakke for meg. Og da tenkte jeg sånn, yes, jeg skal også være en sånn person. Sier jeg, kommer her uten å ha gjort en døyt. Neida.
Det blir spennende. Jeg ser masse kule styrkeapparater. Så jeg har litt å gå på bilfronten her. Min Suzuki, Magnus sin Porsche og Jesper sin Range Rover. Nå oppe i gamet. Dette telefonsvar. Her er vår adrenalin-app. Vi har en egen app selvfølgelig. Mm. Åpne lås. Mm. Åpne dør. Tilgjengelige dører. Port. Ytterdør. Handicap-port. Er det bare for oss som jobber her, eller alle? Det er for alle. Medlemmer alt etter medlemskort. Ok. Ytterdør. Nei. Det er jordete. Se, det er som jeg sa. Få deg en lasse tufte når du skal starte noe. Så har dere valgt spiler her. Nydelig valg. Her kommer spiler. Kommer hele veggen her sånn. Ja. Spiler. Personspiller her. Mhm. Glassvegg. Resepsjon. Mhm. Her skal Pia sitte. Mhm. Her skal jeg flytte inn. Å, herregud. Å, herregud! Jeg kjenner at jeg må ta det litt inn nå, og så filmer jeg hele etterpå. Shit, nei, så kule de garderobene ble da! Kommer runde bord her som en sånn lounge area, eller? Ja, så når du kommer inn her sånn, så tenker vi at det første som treffer deg når du kommer inn, det er liksom kjente og trygge apparater. Mm. Og det som er plate-loaded, det er ikke så kjent og så trygt for alle. Mm. Men alt dette som har vektmagasin er jo noenlunde trygt, mm. Så har det en veldig naturlig rygg. Vi skaper en korridor med dem, nå kommer det enda flere nedover her også. Mm. Så får vi noen runde bord her, her kan du sette fra skoene. Her vil det være dagens aviser, kaffe, og så et par bord foran. Så er dette på mange måter et slags loungeområde i inngangen da. Mm. Så er det jo litt sånn garderobeskap, for de som kommer og bare vil slenge av seg sko og jakke her, så er det litt sånn kort vei til å sette i gang økta. Mm. Ellers så har vi da det som per dag ser ut som helt forferdelig midlertidige garderober. Men som allerede på fredag blir dekket til. Ja, skal vi bare være ærlige om garderobesituasjonen? Ja, garderobene er jo i høyeste grad midlertidige. Så tanken er jo at vi skal over i 2,5 ganger større lokaler enn det vi er i nå. Og derfor er dette midlertidig, og da er det også en midlertidig installasjon. Mm. Men de er jo flunkende nye, men det er liksom litt sånn... Når de kom først, så var det liksom brakker med stor B, men allerede nå synes jeg at de ser mye bedre ut. Og altså, man har jo vært i en del crossfit-bokser med langt dårligere fasiliteter enn det her. Men vi ønsker jo å øppe det litt, ikke sant? Så det funker, men det er som Lasse sier, vi skal inn i større lokaler rett over veien her om kort tid. Og åpning er om... Utsatt 20. november. Åpningsfesten nå da, eller? Åpningsfesten går som normalt. Damn it! Ja, jeg får bare tåle det. Ok, let's continue. Her har vi kanskje noe av det liksom kuleste med en gang man kommer inn på senter. Det er jo kondisjonsparken med Free Motion og de enorme skjermene med underholdningsavdelingen fra iFit. For de som ikke er kjent med iFit, så må gå inn og google det og sjekke. Mm-hmm. Der kan du løpe Boston Marathon, du kan gå opp til toppen av Kilimanjaro, du kan sykle Tour de France. Du kan gjøre alt mulig rart. Det er 10.000 pluss forskjellige eventer som du kan delta på. Yes. Og da har du en person som følger på foran deg, du ser litt på skjermen der, eller sykler foran deg, som prater til deg hele veien. Oi, det hadde jeg hjemme på mølla mi, og når jeg hadde teknogymmølle, og det var overraskende digg å bare bli... Det er virkelig som å være på en løpetime, bare at det er bare deg og personen på skjermen. Trappemaskiner, og så er det ellipse, sykler, romaskiner. Her har vi jo da en av de tingene som også har fått lov til å gå seg til underveis. Da vi har på mange måter det tradisjonelle som er her. Så har vi det alternativet som er inn der. Mm-hmm. Og midt imellom her så kommer det også en sosial zone eller lounge. Litt alle de sakkosekkene som ligger i bakgrunnen der. Mm-hmm. Tanken her er at hele det arealet her, egentlig herfra, helt opp til paddingen der, og fra paddingen der, helt bak til veggen, er et område som er åpent, hvor man kan kjøre gruppetimer. Så her da, begge de tauene blir jo da lagt ut til siden. Mm. De tauene forsvinner ut av sidene. Ringene som kommer blir hengende her. Forsvinner også ut av sidene, så det området her blir helt åpent og helt tomt. Altså, jeg er så imponert over det vi har fått til her. Det må jo kjennes ganske spesielt ut for deg som har sittet og jobbet med det her på en skjerm i x antall år, og se det liksom manifestere seg. Ja, det har blitt faktisk akkurat så bra som vi trodde det skulle bli. Ja, men det har det. Ja. Og så skal det jo da komme gulv, ikke sant, i hele lokalet. Ja, så det kommer vanlig, altså gymgulv da, ja. Hele området her, så all betongen blir jo helt borte. Synes du det er praktisk at det kommer til slutt? Ja,
Nå har vi åpningsfest på fredag, så sånn sett kan det egentlig være greit med alt som av søl. Ja, da har det egentlig ganske praktisk. Men ja, det kommer litt omvendt rekkefølge, da. Så det vi trenger først kommer sist. Og så her da, det også viktig. Man går rundt med babyen sin. Hvor mange babyer får vi plass til oppi der da? Vi kan jo bygge både bredden og høyden. Så dette også blir jo en sosial arena da. Ja, ja, ja. Å, det er hyggelig. Jeg elsker at det noe av det første du skrudde opp. Det så koselig. Det er faktisk ganske mange som har spurt da, om muligheten for å liksom, ta med unga sine rett etter fødsel og ja. Frem til et par år. Jeg tenker det helt perfekt å kunne ha det i en lekegrind her. Yes, det er i alles interesse. Så er jo tanken også da, som vi snakket om før, at når vi vokser, ikke visst, men når vi vokser, så ønsker vi også å ha en egen barneavdeling i adrenalin i den nye avdelingen. Mm. Vi skal ha, jeg besøkte Espern treningssenter på Hamar, og de hadde en sånn, det var bare et enkelt gjerde, og så var det sånn at kidsa hadde utsikt over de voksne som trente hele tiden. Det var helt nydelig, og så hadde de masse egne hindre og sånne ting. Noe sånt må vi ha. Og så er det den her, det er avslutningsvis, det er adrenalinriggen, som inni seg har mange forskjellige muligheter for masse forskjellige hindre. Her er det ulike elementer, her har vi det som heter cheese doors, eller dører. Hvor tanken er at man skal traversere fra en dør til den neste, og så videre. Hva mener du med traversere? Du klatrer opp på den ene, så flytter jeg over til den neste, over til den neste. Ok, så du skal ikke gjennom de hullene? Ikke gjennom de hullene. Herregud. Så sånn løser man den. Dette er veldig kult. Som sagt, så er det sinnssykt mye som har skjedd siden jeg var her sist. Så nå skal jeg bare sjekke ut litt mer, fortsette å la meg fascinere, og så ses vi snart. De åpner som sagt i helgen. De skal ha den sykeste festen. I'm not gonna be here. Men altså, dette er jo ganske kult. Nå har dere fått sett litt hva dette her ser ut til å bli. Det er jo som sagt litt unna å være helt fullstendig klart. Men vi kommer stadig nærmere målet om å være et aktivitetssenter. Her nede ved liften og sånn, så skal frivektene og stenge og sånn være. Så, yes. Så dette er the very important people. Vi har Lasse som snakker engelsk og er viktig på telefonen. Vi har Jesper, legenden fra opprinnelig Danmark, men bor nå i Kristiansand. Okay, han gleder seg til å se på en sin. Og så har vi Magnus Midtbø, YouTube-legenden. Jeg så på når du testet sånn der trening med, var det spanske forsvaret? Ja, sosialkommando, så ja. Det så han så veldig skummel ut, han fyren gjorde med. Ja, spesielt når du blører stemmen og sånt, når du får sånn mørk stemme, ja. Så blir det... Det er egentlig et virkemiddel å bruke det i videoene, for at du virker mer skummel med en gang. Så, men hvorfor blurret du den? Var det fordi han ville det? Nei, for i Spania så har de en konstant trussel med ETA. Oh, ja. Som er en terrororganisasjon som må liksom løsrive seg fra Spania. Sånn at alt av militær og sånt må blurres. Såpass, ja. Så det var veldig viktig. Da vi måtte gjennom flere omganger med det for å få det riktig. Yes. Sånn at ikke, for det er hans liv i fare hvis han vises. Så dere er da akkurat nå Party Planning Committee? Yes. I anledning festen i helgen? Yes, jeg er dreven, så... Ja. Og så var det Cornelius som akkurat var her, som da er alt mulig mann. Ja. Ok, la oss komme oss videre. Ok, not the best angle, but we're making it work. Nå sendte Katrine, frisøren min, melding. Nei, jeg har glemt at det var så snitt, kjære Gud i himmelen. Du vet, når du er så sykt sulten, så har du maten din foran deg, men så har du glemt gaffelen, så den er ikke tilgjengelig for deg. Jeg husker at jeg så... Fy faen, du ble glad. Fy faen! Rødbeter, ris, ørret, spinat og litt sånn andre frosne bokgrønnsaker. Nå skal jeg nyte. Jeg er glad jeg slapp å ta med denne her inn i salongen, for... lukter ikke vondt, men det lukter... markant.
bare snakke med Katrine her om at jeg har fått noen ja, jeg synes det kjipe kommentarer da. Jeg burde vært forberedt på det, men jeg har ikke fått det før nå. Hun skriver, det en post om kaloritelling, der jeg svarer på om jeg skal telle kalorier resten av livet. Åpenbart nei, fordi det en del av et samarbeid som jeg gjør med en kostholdscoach nå, der målet å legge på meg vekt for første gang i mitt liv. Og da bruker vi da som et verktøy telle litt kalorier og ha oversikt over hva jeg får i meg, sånn at jeg faktisk gjør det. Og det også en måte for han å måle og se at ja, du gjør det du sier at du skal gjøre. Så jeg har valgt å dele dette her, tenkte mye frem og tilbake. Og da totalt jeg får to negative kommentarer, dette en av de. Dette hadde jeg aldri trodd om deg. Jeg har alltid digget og følt deg fordi du har vært så avslappet, i hvert fall ut av din matveien, så dette var bare trist. Det virkelig nødvendig å dele at du teller kalorier? Kan det at det har vært bedre hvis jeg ikke delte det? Vil du være en av de som gjør at jenter får et forskrudd forhold til mat? Åpenbart nei. Det hjelper ikke at du sier det for en periode. Din syke tåler kanskje en periode, andre gjør ikke. Du var virkelig et stort forbilde for mange innen mat og trening. Og går faktisk an å se ut som en million, trener leve sunt uten en loggbok og kalkulator. Jeg skriver hei, skjønner 100% hvor du kommer fra og tar det til meg. Jeg har valgt å ta med folk på reisen. Mange setter pris på det, andre not so much. Helt enig, loggbok og kalkulator er på ingen måte noe som trengs være sunn, sprek, trent og glad. Og for mange kan det ha motsatt effekt. Og Christian Grorud skriver, jeg heier på deg lenge, men dette et blindspor, et farlighetssådan. Gi F i å telle kalorier, tren og spis variert. Livet alt for mye krav for unge jenter allerede. Altså jeg enig i begge disse to her. Men samtidig, det et litt sånn ovenifra nedsvar på den måten at man nærmest forventer at alle har den samme kompetansen om mat og kosthold som vi har. Det ikke så lett for alle å bare gåsøgne spise sunt og tenke at det gir deg de resultatene man vil ha. Så målet jo å dele mer kunnskap om kosthold, men jeg vet ikke, kanskje jeg bare aldri skulle, kanskje man ikke skal dele at man spiser mer mat for å tørre å gå opp i vekt? Jeg tror det det kanskje mange misforstår, at du deler jo også for å gå opp i vekt. Ja. Mange forbinder det med å telle kalorier kun, gå ned i vekt og passe på at man ikke øker kroppsvekt. Det dette som med sosiale medier, ja. For du ser jo bare sånne bruddstykker. Så jeg vet ikke hvor lenge disse menneskene har vært med på reisen. Nei. Ja, nei, men vet du hva? Dette var jeg forberedt på, og den lille dårlige magefølelsen, den både fortjener jeg, og skal jeg lære av, fordi det gjør at man går litt i tenkeboksen. Så la jeg det ut på story nå, så er jeg spent på hva folk sier. Det her grunnen til at jeg ikke har baller til å være provoserende i sosiale medier, fordi man blir helt aspeløv av det. Ok, we are home. Det farligste forbildet du kan tenke deg. Jeg bare tuller litt. Det var ikke sånn at jeg ikke tenkte at noe sånt skulle komme. Jeg synes faktisk det har tatt en liten stund, men det nok også fordi at jeg deler bruddstykker på Instagram, ikke sant? Og ja, det jo ikke helt min måte å gjøre ting på, å snakke om kaloritelling, men we are evolving. Så var det nede utfordringen da, med hva jeg skal ha deg på. Ok, jeg handlet litt. Nå skal jeg også sette meg og jobbe litt. Vi har jo treningshøring til helgen, så jeg har litt å treffe i forbindelse med det. Syltetøy, bringebær, sånn her. Latmannsgrønnsaker, som avgjørende. Fiskekaker, karbonadeig, vaskepulver og egg. Jeg skal spise resten her. Og endelig får jeg fylt opp boflaska. Klokka 15.52. Litt sent ute nå. Jeg har 1 liter igjen. Onamas! Jeg sulten igjen, ja. Jeg føler i takt med at jeg spiser mer, så blir jeg også mer sulten. Det akkurat som liksom maskineriet i gang, hvis du skjønner. Ja, veldig god følelse. Litt jobbing nå før de andre kommer hjem. Så har jeg faktisk jobbekveld også. Hver onsdag har jeg jo live-trening. I trent, med mindre det noe annet som skjer. Går jeg ned i kjellet. Trimmer i 45 minutter. Vi har ikke alltid lyst, men vi gjør det. Som Hedvig pleier å si. Ok, spis litt, og så jobba. The boys are home. Hei. Gjett hvem som skal være med meg på jobb i helgen. Det The Boys'a. Ja. Vi har nå vært alene i en måned, og får endelig lov til å bli med på jobb. Ja, det har vært mye reising i det siste, så jeg gleder meg til å ha dem med. Jeg møtte Johanna Hector når jeg var på 3. sin konvensjon i Trondheim. Hun har jo 3 barn, og hun var sånn, jeg tar dem med. Ja, vi snakket svensk da. Hun var sånn, ta med barna, mann og barn og familie på det man kan. Og det hadde jeg lyst til fra før også, så ja, det blir koselig. Men skal vi lage litt middag? Skal vi bare lage middag? What are we going for? City pizza.
Du hadde ikke hatt lyst på det du eller? Jo. Hadde du, hvis jeg hadde sagt ja, det gjør vi, så hadde du gjort det? Ja. Spagetti og kjøttet ikke noe kjipt nummer to. Skal vi ha en pannekakke? Nei, vi skulle ha de fiskekakene, vet du. Nei, det mine. Nei, det ikke. Ok, dere. Ses etterpå. Thank you. God trening, ja. Nå filmer jeg ikke middagen, men det ble en god dose spagetti og kjøtt her. Gi meg god energi rett inn i økta, det. I have the darkness. Skal vi se. All right, så det 9 minutter til dagens livesending i Trend starter, og da poster jeg alltid økta, cirka et kvarter før oppstart. Og så teller vi ned til oppstart. Altså, jeg har jo helt sjukt stor respekt for de som fast trener ettermiddag og kveld. Jeg har jo noen av de sterkere som sånn, klokka var 9, jeg hadde lagt begge barna, men jeg dro på gymmen, og da jeg sånn, how is that possible? Folk råskinn. Men takket være trent, så får jeg jo meg en onsdagsøkt, ja, hver onsdag. Det er styrke som i fokus, og det like deilig hver gang. Det bare det å liksom mobilisere, komme seg ned. Så ja, nå, wish me luck, og så ses vi etterpå. There's no time to waste when it's 100 degrees. Burns under my feet. Won't you have a drink with me? Podcasting. Så kom mensen. Alright. Kom på at jeg hadde glemt å avslutte vloggen. I dag tror jeg det bare ble b-roll når jeg tenkte meg om. Nå har jeg akkurat pakket. Her er det jeg skal ha med til Kragerø. Altså jeg var sånn, jeg bare tar med det jeg lyst til, så pakker jeg i en big ass bag. Her har jeg litt goodies til farsdag, for det på søndag. Og Simon og Sylvester skal faktisk være med til Kragerø Resort når jeg skal ha treningshelg der, så det jo litt hyggelig. Alright, takk for i dag. Takk for at du fulgte med. Nå skal jeg ta kvelden. Klokka 20:57. Dere fikk jo være med på min lille rant, eller ja, jeg fikk nå den kommentaren på kostholdet. Og altså, jeg har tenkt mye på det siden sist. Jeg har snakket med, eller i går kveld så snakket jeg og Simon mye om det. Og det grunnen til at jeg tror det går inn på meg, er fordi en stor del av meg, om jeg ikke enig, så skjønner jeg det veldig, veldig godt. Og jeg gikk jo veldig mange runder med meg selv i forhold til om jeg skulle dele denne reisen eller ikke. Men for meg så hadde det blitt helt feil å skape en endring den ene eller den andre veien, uten å fortelle hele historien og bakgrunnen til hvorfor den endringen skjer. For meg så er det nesten bedragersk å være en treningsprofil og være topptrent og si: dette er fordi jeg trener 3 ganger i uka og spiser sunn, god norsk mat. Ikke noe mer enn det. Og så er det liksom et strengt regime i bakgrunnen som man ikke deler. Det synes jeg blir feil da. Og jeg er ikke noe genetisk begavet menneske, så jeg må kanskje gjøre litt ting for å ha fremgang. Men samtidig, hvor mange ting og hvor viktig er egentlig den fremgangen? Det var noe jeg og Simon snakket mye om, og hva vil jeg egentlig være en ambassadør for?
Så det her er ting jeg tenker mye på. Uansett, jeg kommer frem til at jeg kommer til å dele mer av min reise her på YouTube. Også på Instagram, men på en litt annen måte. Fordi på Instagram så får du bare sånne snippets. Mens her på YouTube så kan man liksom utbrodere litt. Og for deg som ikke har fulgt med, så kan jeg bare si at jeg fra august startet å jobbe med en kostholdscoach, samtidig som jeg tar en videreutdanning innenfor kosthold. Målet er å få en bedre forståelse for kosthold og trening i sin helhet. Og fordi jeg ønsker å hjelpe mennesker i fremtiden, så tenkte jeg at jeg må også forsøke å være i den situasjonen selv. Så en del av det å bli følt opp av han, er jo da å sende inn en oversikt over x antall kalorier hver eneste uke. Fordi vi ønsker at jeg skal spise mer, at jeg skal gå opp i vekt. Få mer muskelmasse, rett og slett få mer utbytte av treninga. Og jeg hadde aldri turt å spise masse mer mat på egen hånd, bare fordi det er sånn ingrained i meg og oss, tror jeg, at liksom, man skal ikke bli svær, da, og det er ikke målet mitt å bli svær, men jeg har lyst til å få skikkelig utbytte av den treninga jeg gjør, og kanskje er det sånn at når du har trent i x antall år, så må man gå litt mer systematisk til verks. Jeg vet ikke nå, jeg er i en prosess, jeg prøver det ut, sånn at når jeg gir råd til noen, så kan jeg si, jeg synes ikke du skal telle kalorier fordi det oppleves sånn og sånn og sånn, eller jeg synes at kaloritelling er et godt verktøy fordi sånn og sånn og sånn. You see? Nå skal det sies at vi skal blant annet ta kosthold som en større del av sterkere fra januar, og noe av det viktigste for meg da, for jeg bestiller artikler fra han jeg jobber med på kosthold nå, var at vi... Det må være en annen måte for folk å ta kontroll over eget kosthold enn å telle og holde oversikt. Da. For en ting av det kan jeg si deg, dette med å telle kalorier er ekstremt, eller ganske tidkrevende, og det tar opp mye. Det tar opp i hvert fall hodekapasitet som man kunne brukt på andre ting. Så må man jo veie opp hvor viktig er det, hva er det store bildet. Altså det er ikke noe rett eller galt her, liksom. Jeg dømmer ingen. Folk må finne ut av ting selv. And I'm just one of you guys. Ja, men jeg setter pris på alle innspill, tar det til meg. Kanskje skal man ikke dele alt i detalj på snevre sosiale medier som Instagram. Der fortsetter jeg å dele, men litt mer sånn på overflaten. Og så skal jeg prøve å huske å gå litt mer i dybden her på YouTube. Det er ikke så mye å gå i dybden på. Jeg spiser masse mat, mye mer enn det jeg gjorde før, mye mer enn det jeg trodde jeg kunne. Og det er dødstig. Jeg sover bedre, har det bedre på trening, har mer fremgang. Det er utelukkende bra og gøy. Det er der jeg er akkurat nå. Og hvis jeg kan hjelpe noen til å komme ut av jeg trener meg ihjel og spiser alt for lite, kommer ikke nærmere målene mine, hva skal jeg gjøre? Hvis jeg kan hjelpe noen å komme ut av den onde spiralen der, som jeg tror mange jenter er i, så blir jeg veldig, veldig fornøyd. Ja. Litt av skravlings der. Nå skal jeg pakke ferdig, komme meg i seng. Klokka er 21.02. Og jeg måtte jo se på Open, den sier jo ingenting, men den sier at jeg har plan bedtime 21.30. Viktigst av alt, jeg kjenner at jeg er trøtt. Det holder. Takk for at du så på. Husk å trykke like og gjerne abonner, og så snakkes vi snart. Takk for at du følger med.